Bestemmelsene om barneidrett regulerer barnas konkurranseaktivitet for å bidra til at barn får en positiv opplevelse når de deltar i konkurranser. I idretten skal barna ha det sosialt, føle seg trygge, utforske nye ting og ikke være redde for å feile. Konkurransene er en naturlig del av idrettsopplæringen, skal være åpne for alle og bør foregå i barnets nærmiljø. Selv om bestemmelsene regulerer konkurranser, oppfordres idrettslagene til å følge de også på trening. Dette skaper lokalt samhold. Deltakerne sparer tid og penger, og alle får mulighet til å delta. I bestemmelsene står det blant annet at barn kan delta i lokale konkurranser og idrettsarrangementer fra det året de fyller 6 år, og regionalt fra det året de fyller 9 år. Fra det året man fyller 11, kan man delta i åpne konkurranser og idrettsarrangementer i Norge, Norden og Barentsregionen. Resultatlister, tabeller og rangeringer kan benyttes i konkurranser fra det året man fyller 11, dersom dette er formålstjenlig. Fra det året man fyller 13, kan man delta i mesterskap som NM, EM, VM og tilsvarende. I tillegg skal alle barn få premie, dersom premiering skjer. Barn er barn, og ikke små voksne. Konkurransene skal derfor være tilpasset barn og ha en naturlig progresjon i tråd med barnas modning, slik at de oppmuntres til å lære nye ting og blir motivert til å holde på med idrett lengst mulig. Les mer om barneidrettsbestemmelsene på idrettsforbundet.no.